Snart jul igjen, gutt. Ja, jeg begynner å glede meg. Jul er helt magisk for meg. Vet du, du skal få en sånn pre-julegave av meg. Oi, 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 oi. Så god. Ja, det går an å slå nedover, sånn heter det. Nei, jeg går med en tur til å merke seg litt med hodet. Ja. Nå er jeg så godt i gang med julegaven og sånn. Tenkte du skulle få en av meg, og du har savnet en kniv. Det var ikke den største kniven. Men det funker. Ja, det gjør det. Du, hva har du hørt med det? Ja, du har hørt på å forberede beste julekosen du kan få. Nå som nærmer seg. En eggnog-cocktail. Oh, jeg ser for meg bål og sånn ullganser, og sånn labrador og sånn eggnog. Det er fantastisk. Hva... Egglikør er du glad i, vet du. Ja, det er godt, ja. Du, nå har du noe som går eget sett for deg. En par hvitløk. Det skal du få. I Bigos så er det artig pølse, sa i hvert fall min polske kompis. Og da må jeg bruke julpøls, for det har jeg en liten sånn ende av her. Det er noe skars på kniven her, det er farlig. Det får en barneutgave, så det var det. Men du kan rykke opp da. Du kan jo ha harde en sånn, en som er litt større enn denne plassen her. En sånn med rødt vanndrag. Nei, det har du kanskje rotet bort den. Nei, den var faktisk utmerket til å bruke den her. Skal da. Her er ribbe. Det er julpøls og bacon. Kan ikke bli bedre, dere, da. Jeg tror jeg vet det blir godt. Her var faktisk et fantastisk flott hvitløksett, som du kan... Men hvorfor er det på fjøla? Hvorfor er det på fjøla mi? Gammel vane. Ja. Jeg fortsetter. Det er akkurat det, så. Nei, men greit, det er mere. Ja, da. Må det tross alt julaften. Det er tross alt jul. Og på en, altså, er jo, som vi snakket om i forrige gang, så var det jo dere med, altså, maten er jo, det er ikke bare det som er jul for oss, og det må være stemning og lukta, skulle jeg si kjærklokkene for dem som er interessert i det. Men jeg har en liten tradisjon som er litt magisk, og det er jo musikken. Du skal jo sette contentum i den dagen, sant, ja? Og jeg, her er litt sånn guilty pleasure, da, men jeg snurrer juleplatene med Christer Sjøgren. Ja, men den med vikingarne, eller? Ja, den er fin, den er helt nylig, der. Og litt lenger ut på dagen, så kommer fru Mære, og så sier jeg at nå er nok mer dansbandkongen, og så snurrer hun Sissel Kyrkjebø. Okay. Da er det jul. Ja, det er jo mange sånne rockeband som gir ut juleplater. Det stemmer, du er jo medlem med et sånt orkester. Og det er noe orkester. Det andre, men sånn ordentlig rockband som gir ut gode juleplater. Ja. Og jeg liker å høre på det, men akkurat på julaften, da skru av, da hører jeg de gamle amerikanske klassikere. Åh, klassikere, ja. For de synes jeg er så fin. Ja, ja. Linsa, røde linsa. Det var jo litt tøft, da. Det er utrolig godt, så. Sånn. Og så åpner du en boks tomat. Og her har jeg kraft. Gjør det motsatt, ikke mot deg. Her er ribbekraft. Bare koke det. Koke linsene. Skal dere opp da? Ja, skal opp igjen. Dette er helt fantastisk. Men når vi begynte med prosjektet her, og gjorde et dypdykk i lutefisk, pinnekjøtt og ribbe, det var jo upløyd mark. Det skal jeg love. For oss begge to. Og vi tok turen til Trondheim tidligere i år, og snakket med folk om deres forhold til ribbe og pinnekjøtt og lutefisk og alt det med julerester. Heidi, hva gjør du med rester etter pinnekjøtt? Ja, det er veldig sjelden det blir rester etter pinnekjøtt. Men hvis det skulle bli rester, så har man alltid litt ekstra kohlrabi, og da lager man pinnekjøttsuppe. Jeg spiser dem, for det beste er restene, faktisk. Når de har lugget en eller to dager, så dem spiser vi. De går ikke i suppla. Jeg går stort sett rett i magen, spises opp. Stort sett. Artige kommentarer. Absolutt. Gryta har kokt i 20 minutter.
Det ferdig. Vi skal bare pimpe den opp med litt... pimpe den opp. Løk. Og det som litt unikt, da, synes jeg, sånn smaksmessig med gryta her, det at de topper med surkål. Gi meg surkålen, Marie. Ingen, ja. Og det gjør det utrolig godt, altså. Det blir jo syrebalansen igjen, da. Ja, men det er jo syre fra før, med tomat i og... Ja, men nå kommer jo liksom orkester opp. Jeg. Det er akkurat her som jeg tenkte sånn, når den gjorde det, så tenkte jeg bare, ok, nå smakte jeg. Yes, da skjønte jeg. Men det er klart, det er jo ikke bare jula, grøt og surkorn, vi har den på pers med brei og alt mulig rart, sånn. Det er jo en fantastisk ingrediens. Smaker utrolig godt. Ja, det er helt utrolig. Veldig godt. Ja, for det er det. Det ser greit ut her, Marie. Jeg synes det ser fantastisk ut, jeg. Og oppskriften på det her, pluss mange andre oppskrifter, finner du jo i kokeboka. Ja, vi har etter oss gjennom her. mye godt. Fantastisk mye godt, og det er bare å sette i gang og koke ihop, altså. Mye rart, da. Mags, yes. Du er jo i gang med å spene her. Ja. Jeg liker pluss. Pluss, pluss, minst. Mangler bare litt sprit oppi her nå. Ja, du bruker ikke vaniljesukker oppi det. Bruker ordentlig vaniljestang. Kan hvis du har liggende vaniljesens, eller... lignende. Ja. Kan det godt brukes. Originalt så er jo egglikør eller eggnog ofte lagd med konjak, brandy, lignende. Vi skal prøve med akvitt, juleakvitt. Kjør en fire her, sa jeg. Der, ja. Kjør tre av den. Skal ha litt mørk, litt ordentlig mørk god rom. Oh. Det er for en flask. Knallgod. Det har alle vært ut av rest for den, men det åpnes jo nå. Ja. Det er så det, da. Du, mange jobber sånn Captain Morgan og sånne greier. Det er vel et univers innen Roma? Absolutt. Det er svært. Og det finnes så mye mer enn bare Captain Morgan. Ja, ja, ja. Ikke for å snakke noe negativt om det, men bare lukk på det. Det var noe annet, ja. Så her finner du oppskriften til denne i boka, ja. Og den er i flere varianter. Den kan gjøres varm, den kan gjøres som en kald cocktail. Det finnes masse muligheter. Så fascinert, det er helt utrolig, altså. Nei, du har et forhold til egglikør, du drakk jo noe på oppstrømmene for stemmen, som du sa. Ja, det er jo fag, vet du. Det gikk noen sånne vage rykter at operasangringene, da. Jeg har jo en venninne av meg som er ordentlig operasanger inne, og hun har aldri hørt om rykket. Men, og da, før de gikk på, så var det en liten knert med egglikør. Det er topp, da, for okay. Å forbedre stemmen. Og vi gjorde jo det rundt 20 år, vi. Og det var... Var det noe bedre? Nei, de lærde strides om det, tror jeg. Var det ikke noe vær, eller? Nei, det var ikke noe vær, eller? Nei. Så... Men dere får prøve selv. Glad is. Glad is. Ja. Skal til noe is. Bra, det blir veldig gult. Der, ja. Dere, Lars, en av de greiene med det. Dere må jeg da lette dere ribba ligge på bilen, altså, for dere tror jeg er godt. Og så ble det faglig alle som har det på handa. Fælt, det var ikke fælt. Vi har jo en kamera som også er over gjennomsnittlig glad i dere. Han heldte på Sparbu. Og han, det blir noe jul, eller førjul og mellomjul og etterjul uten at det går ned. Og egg, ja. Og det må være en egg inn i bildet, ja. Går dere an å lage og ha på flask, liksom? Absolutt. Synes jeg har, og du kan bruke. Ta med på termos, du. På laget. Veldig... Mange får jo hjemmelaget egglikør på flaske i julegave og sånn. Det kan du også bruke i denne. Ja, men skal kjøre opp en produksjon for deg. Bare gjør den litt mer fancy. Det er smart. Kanskje det blir neste. Hva er det stille? Men så, det fag med her at det blir akkurat nok. Det er fag det, vet du. Det er fag. Det er ikke noe som vi nå lager med at det er alltid en bulk igjen. Kjøre en grå.
Nei, jeg kan tenke meg I deres bransje, så marginene knallhard. Ja. Ikke at de ikke det I din bransje. Nei, men det blir noe helt annet. Det koster jo, det jo halv månedslønn for dere. Ja, ja. Det var det som var poenget her. Hva rev du over? Muskatnøtt. Oh. Skikkelig god. Litt pynt da. Ta litt av juletreet. Så har vi en. Eggnog. Det skal drikkes med til eller uten? Det skal sikkert ta litt sånn eddig. Kunne hatt et sugerør oppi da, men det ja. Og nå dere spent. Nå spent. Husets egg, ja. Det husets egg, ja. Nei, jeg skal ta med den bortover, jeg tror ikke. Oh. Her den tar jeg under, så ingen skjer. Kommer den frem, så den bare halv. Du har begynt å kutte av ribbe. Ja. Jeg skal kutte litt, så skal jeg blande med rødkål. Og så skal jeg gjøre et iherdig forsøk på å lage en vårrull med ribbe og rødkål. Og en sånn enkel, veldig enkel og kjapp sennepssaus til det. Det blir spennende. Kan gå. Da har jeg kuttet ribba I fine biter. Og nå tror jeg trikset her nå. Det å få med så lite av... Laka, kanskje? Ja. Mest mulig kjøtt. Mest mulig kål. Og det litt tatt. Ja, jeg skjønner det, da. Nye uttrykk, så. Får med for mye av den eddiken her, så tror jeg kan eksplodere når det frityrer. Ja, for det jo fuktigheten og frityren som vi snakket om tidligere. Kverner litt salt, litt pepper. Ja. Jeg tror ikke kvern salt, men jeg kan ha på litt salt. Ja, jeg kan kvern pepper. Jeg ser nok det. Det igjen når du lager fyll til om det ravioli eller samme hva. Så må smakes det. Kjempeviktig. Ja. For det for sent. Du får ikke smake det etterpå. Det Nei, det i hvert fall utrolig vanskelig. Ja, så må du da kjøre inn et sugerør og så pumpe inn. Ja. Det bare tull. Det går ikke. Nei, det går ikke. Det går ikke. Ferdig med deg. Du, kan du lage sausen? Jeg kan gi meg løs på sausen. Og her har jeg helt vanlig vårrullark. Ikke noe fiksfakser I hele tatt. Særlig siden alle dagligvarerbutikkene ligger I fryseren. Ja, det ligger I frysedisken nå, ja. Ja. Kjemperadig. Det særlig, kanskje ikke alle, men stort sett, I hvert fall de som har litt utvalg, kanskje. Ja. Jeg har dem jo overalt. Jeg har dem overalt. Det litt veldig bra. Ja, du jo litt bare, du. Ja, det du får det overalt. Eller overalt. Og ferdig med det. Og ferdig med det. Skal vi se. Da noen ganger så legger jeg en dobbert. Jeg tror faktisk jeg skal gjøre det gangen her. Og jeg skal ha på litt syre oppi... Majon? Oi. Mm. Og hvorfor det, Lars-Erik? Jo, for at jeg tror det blir fett nok her, greia der. Så jeg tror vi må guffe opp med syra. Sånn, lim på... Og for en kjent som har følt oss litt nå, han husker sikkert samme trikset fra vi laget vondtål. I prinsippet jo akkurat samme. Egg som lim. Lime? Enda litt mer friskhet. Da kjørt på svigermor. Ja. Der nå må vi passe oss her. Sånn, brette. Og så liker jeg å få dem, prøv å få dem så fast I fesken som overhovedet mulig. Skjønner du det? Så vær større da, ruller noen opp hjemme her da. Ja, det lengst jeg har gjort det nå, kjenner jeg. Men jeg tror det lurt å bruke han dobbel. Det så mobbing, det går ikke an å... Skal du? Snakke med... Hva sier jeg jul? Du skal få noe kutte låns, ja. Det låns, ja. Kan du jo brette vårva, du? Aldri prøvd før. Nå lærer du noe. Står for den nye mer, nå, ja. Hvor du hatt det frem på teipen, da? Ja. Kommer også ut på VHS-banen for de spesielt interesserte. Så bare legger den her, da. Enda mer syre. Å, her så godt, altså. Vet du, jeg har jo sånne snacks her, vet du. Ja, jeg tok jo deg forleden her. Jeg husker hvilken dag det var. Da spiste du en sånn sølvløkbar. Ja, det jo, spør du meg, så det jo helt fantastisk. En liten røvensende på. Den da har du satt I gang I Jæksland og fått justert litt syrebalanse I høvet, ja.
rødvin og selvløk. Flott start på dagen, ja. Først åpne dagen, altså en liten sterske. Starte med litt te først, da, vet du, også en liten morgenrøtt. Sånn, bare blande oppi. Skal du ha her oppi? Oppi dressingen din. Ja, det er såpass, ja. Jeg synes at dressingen er sånn essensiell, da. Det må jo være sånn knakende god. Ja, det er jo... Jeg tror vi lager to etter å holde. Det har vært veldig bra. Vi lager en tredje, ja. Og så smak det for alle. Oh! Chef Lars, Lars, chef, skal du smake på det? Laka? Nei, Max kan smake på det. Kanskje du kan smake på det? Ja. Det er den, ta. Vær så god, frøken. Det er en skjea. Ja, du får den nå. Sånn. Det er godt, det. Veldig ledende spørsmål. Og så spør du meg. Altså, vi tror ikke å smake. Ja, før du har smakt den. Det var helt nydelig. Ja, nei, jeg er kjent for den laka her. Da trenger du å smake på, for da er det interessert. Det sier du hvis du har kjøpt ny vin, så sier du, men smak på her da. Og så når glasset mitt har kommet dit, så spør du, gå til deg. Da er du stor. Jeg er flink på det, ellers. Ja, var du ikke enig om at det var godt til deg? Ja. Den er godkjent. Mer enn godkjent. Mer enn godkjent. Nei, vet du, herre her, jeg er ferdig med det. Takk for julegaven. Det var kjempefint med herre utgår. Vær så god. Dere skal på rekvisitt og lager og hente opp herre her nå. Det er kjempesvær, ja. Bare skjønne opp litt her, så skal vi jo fritere. Fritere på minimum 180 grader, helst litt mer i det du slipper ned i. Men det som er smart, hvis du kan koste på deg en liten sånn flik, så ser du hvis det bruser rundt, så er det greit. Hvis det ikke bruser rundt, så ligger dere og koker. Da blir de saftere, skal jeg ha. På feile premisser. Sånn som du sa til meg en gang. Jeg må ikke ligge og akselere. Så det er bare bang, sånn. Ja, det må åpne, ja. Ja, det er kjempeviktig. Det er full trottel tvert, det der. Hvis ikke, så blir de, vet du, de blir så saftige. Og så tenker de som gjør det på svart formet, vet du, de var så saftige i varulene. Ja, det er på så feil måte, altså. Rydder vi unna litt her. Ja, vi må ta unna selve. Skal vi begynne å fritere, og så skal vi legge opp på noe fint, og så skal vi kose oss litt etterpå. Her synes jeg er noe av den fineste musikken. Det bruses som en jomfru havsnød. Ja. Så det er det. Nei, men det er den. Det er den var fenomenal. Jeg ble helt tørr i halsen, jeg så den. Ute. Det er all beskjedenhet. Greit er det her. Ja, det litt sånn chunk, litt stor, litt kraftig. Ja. Det liker jeg. Jeg tror det er smart når du har sånne bløte ting inni, som rødkål, som det koker. Men vi er nødt til å la dem hvile i 2-3 minutter, så skal vi skjære dem opp. For de er glo og varme. Ja, men det er sånn. Ja, her er varmt, ja. Men 2-3 minutter hvile, anretter vi dem, og så går vi bort til Margrethe, så spiser vi dem. Herlig. Da er det en kvilla i 2-3 minutter. Hent du den steinplata, Robert? Det er en bra at jeg liker nå. Ja, jeg liker å bruke sånne ting, så det er fint. Skjære av en av. Nå får du fotet å gå på dem, og skal du se. Helt avgjørende å ha en... Du bruker brødkniv. Ja, prøv herre med en annen kniv. Lykke til. Brødkniven er ekstremt undervurdert. Sandkniv må du ha til herre. Ja, funker som bare det. Kjenner jeg mitt hår nå? Ja, jeg tenkte så det blir fint da. Han er inne, eller? Han er inne, ja. En fagkontrollerende inne, ja. Bare for å sjekke om det... Det er en morsom måte å bruke opp ribberester på. Synes jo det. Ja. Sausen, har du den? Ja, jeg har den her. Har du en... Du tenker på den prisbelønnede sausen du nå. Ja, men dere er enige med at den er god, sant? Ja, ja, den var sannsynligvis det beste jeg har spist noen gang. Der, ja. Masse saus på. Aldri feil det. Egentlig så skal vi gjøre om ordet saus til ett ord, masse saus. Altså, vi må tilføre et ord her, masse saus. Ta med oss drinken og gå. Det skal jeg gjøre, ja. Så kan du bare steinplata, du.
Så her, kommer vi lenger i drinken? Nei, altså, her må den... Her danger, jo. Sånn! vi skal smake dem etterpå, men de glovarme, ja. Bigos. Det synes du lukta utrolig godt. Mm, helt nydelig. Vi skal ete litt av... Eggnog. Eggnog? Nei, men da egentlig bare ønsker alle sammen en riktig god jul. God jul, da! Ser vi tilbake på den gjør vi. Kanskje, hvis vi overlever jula. Jeg skal bare smake på denne her, på blodfortynene. Da skal jeg ta tak i kalkun, for det er mange små på nyttsaften. Så skal vi se om vi kan gjøre noe morsomt med det. Kanskje finner jeg med distelkak, kan tulle litt med, og hvem vet. Men igjen. Spill golf med distelkak, tenker du. Riktig god jul.